Ja, hvordan gikk det på første morgenjakta? Det var egentlig ganske fint. Jeg så i hvert fall at det ble for mørkt. Da kom medelsen og sa nei, de jagde dyr over sitt eget terreng. Jævla svenske. Det som jeg sier, han ikke fikk jeg skyte den veggen. Bare los, så da bare å følge med. Åja. Nå begynner han nærme seg. På Balthazar, ja, Bukken og Råa sto vel kanskje maks 5 meter unna. Kommer rett mot oss. Det var litt spennende da. Balthazar kan du se i bakgrunnen her nå, kommer mot meg. Mest sannsynlig er Råa alene oppe på posten sin. Rett oppi høyet her sånn. Ikke langt unna. Og Jensmann. Hør du ha på tape at jeg bomma på en bok nå, så jeg kunne hele børsa i stedet. Ikke engang å blunke før han var forbi det. Og hvis musvåken henger i lufta, så Da er det mye mus i lufta. Da er det mus i lufta. Ellers kan vi håpe det ligger en bok der inne. Ikke sant? Ida Holm. Ja. Sådd. Det er ordentlig. Svar av! Sådd. Kom da. Frode, hva var det du skjøyt for noe her i sted? Hæ? Er det du sa du skjøyt her i sted? Topphøne. Jeg synes jeg hørte en som lurte på om han kunne skyte fasan, jeg. Ja, skål da, elger og sørsmittet ryne! Bare stramme. Så er det en sånn sky som driver vekk, og så er det slutt. Ja, hør du. Ja, har du fått en liten fyskatt over? Ja, ja! Ja, ja! Ja, ja! Hørte jeg skål, eller? Skål! Nei, jeg må ha min! Se kratta på! Fingeren oppå! Fingeren oppå! Det er ikke ofte vi har kino i skjæren. Fire pakker bacon og en kilo med en bitter i vannet. I en kilo? Jeg er så god. Har det blitt noen bok i dag? Det har blitt boken i bruset. Ja. Hvor faen da var den slutt? Nei. Du er immun. Jeg har levd med nå i 18 år, altså. Du! Skal jeg bli vant til det? Du. Er du kun 18 år? Morten har lyst til å gå. Snowboard, ja. Faen, det var bra, da. Vi hadde jo vært der ett år før. Ja. Vi var på maximum. Nei, derfor jeg to lamper, og så plutselig. Nei, men det har ikke vært sånn. Jo, men faen, jeg står med den der. Vi kom inn på motorverset. Vet du hva? Nydde, jeg har det ikke hørt. Han er ikke kåsig. Nei, det er det. Pappa! Pappa! Skjøp ut på! Nei! Han er gæren! Han er dritt av full, ja! Du leker med dyna med en bål! Ha en seans! Ja, gjør det opp med, da! Her er rådyrbeken. Jævla lange. Hvordan er formen da, Morten? Nei, jeg er litt usikker på de jegene jeg skal ta nå. Så du noe, eller? Er det noen her som vil ha egg, eller? Da begynte de å bære meg, og da er det sånn turene bare fet inn i skallen, så katt er bare noe. Men du, fatter! Skal jeg vise deg hvordan den er de ser ut, eller? Ser du den, eller? Men du, kommer tyttebæret frem, eller? Nei? Vi skal begynne på øynene. Eller helt inne ved hovedveien. Så får vi se hva han klarer å dra frem.
da, Morten? Nei, hva forteller du da? Jeg har sånn drill av han der t-skjorta til han der elgefitta her, sånn. Ja, faen, kan ikke du prøve å få... Er du fått lagd det? Hva har skjedd, Morten? Nei, vi har skutt en liten elg, og Morten har skutt. Faen, du skulle prøve det. Han får blod. Hva er det du sa nå, pungle? Punglepikk. Nei, det kommer med aggregat og hele kinoen fra Oskarstrand. Er det sånn at jeg må gå over knivene mine? Ja, det har vært fint. Da er det kniven og kjører den tvers igjennom, så tar du høy på hodet. Ja, da er det lurt. Var du ikke den bukåkeren nå, da? Du var flink! Ja, ja. Det var meg! Lurer jeg på? Ja. Det er morsomt! Det var meg, forstå. Synes du er flink her, også? Lever og hjerte. Hjertet steker ut, eller? Ja. Mim! Ligger borte i bunnen sitt. Der er skuddhullet. Og der lå det. Det er en sånn high performance. High performance. Det må du ta vare på, Morten. Ja, det er... Vær så god. Ja, ja. Vi må snakke litt her nå. Faen, er det øl min her da? Nei, det vet ikke jeg. Det er du som sier. Ja. Hva? Jeg kan ta den. Hodet skal. Ja, du lærte nå. Ja, ja. Kjøre kniven gjennom her. Nei, æsj. Kjøre kniven gjennom her. Ja. Jeg skal love deg at du kan løfte elgen. Hele elgen, hele tyngden. Der nede! Det er kult, ja! Å, det er det. Det er klart, ja. Faen, det er jo her, ja! Se her, ja! Nå begynner det å ligne nå. Og vet du hva? Nå er det faktisk... Ja, det er klart. Det er klart, vet du. Jeg klarer det. Ja, få se, Julie. Jeg skal ha et portrett. Å, ja! Ja, ikke sånn? Det er bra. Skikkelig bra. Det var bra. Det var aldri trønn. Men faren din er litt sånn der målløs nå. Jeg vet ikke helt hvordan dette her skal gå. Men Morten, nå er det neste. Nå er det der shotglasset med litt vodka og så litt elgblod. Ja, ja.